Takk, president. Det er en samlet komité som ser behovet for en forlengelse av midlertidig lov om innreiserestriksjoner for utlendinger av hensyn til folkehelsen, og midlertidig forlengelse i utlendingslova slik regjeringen foreslår frem til 1. juni 2021. Det blir en justering i lovens bestemmelse om innreise for utlendinger med visum og en presisering av bestemmelsen om utvisning. Dette støtter komiteen. Så har komiteen i et eget forslag som hele komiteen stiller seg bak, fremmet at regjeringen skal legge til rette for besøksreise til Norge til nær familie. Så er det slik, president, at regjeringen har fortløpende har vurdert lempinger i regelverket og kommer også til å gjøre det i fortsettelsen slik jeg oppfatter det. Og forstår jeg det riktig, så ble det allerede gjort lettelser i besøksreise for nær familie allerede fredag 16. oktober, slik at det vedtaket ser ut til å være oppfylt. Så er det kun SV som har egne forslag, og jeg rekner med at de selv vil redegjøre for det. Takk.